jeg lurer på, skal vi si noe mer, Bjørne? Da Bjørne er fra skogselskapet og representerer oss i den debatten her i forhold til å være litt ordstyrer og holde litt orden på samtalen. Dette er jo ikke ment som noe sånn her skrekkens debatt. Jeg tenker at det er viktig at vi har en hyggelig stemning, det er det viktigste. Og at vi kan alle få lov til å si det de tenker og mener uten at noen skal arresteres eller spikres til et tre. Det er ikke det som er hensikten. Så, ja. Ja, takk for det, Anita. Det er som du sier, at det her skal ikke være noe sånn stor debatt om hvem som har rett og hvem som har gærent og hvem som har rett til å bruke skaven og hvem som er den beste forvaltningsmetoden av skav. Det som er meningen med det her med målpraten, det er vel å på en måte få litt forståelse for en annen og få litt visyn på det med forvaltning og bruk av skaven våre som blir en svær ressurs, ikke bare for skavveien, men for de som aktivt bruker skaven, og de som har glede av skaven, både fysisk, psykisk og økonomisk. Det er litt viktig å ha det perspektivet, tenker jeg, når en går inn i en sånn målprat. Og da har vi jo fått med oss et lett brett sammensatt forum her. Jeg kan ta en liten runde hvem vi er, og da er Ole Thala, du er fra Skauselskapet, og så er du har egen mikrofon, Niklas. Det er altså Niklas Wenskal Jarlsberg, Niklas Wenskal Jarlsberg, han er jo grunneier i området. Og så er Atle Rønning, som er skaubruker. Kan du kalle det? Ja, det er tømmerhugger. Han er tømmerhugger. Og så går jeg videre til Rasmus Hansson. Jeg kjenner deg godt fra fjernsyn i hvert fall. Du kan jo si hva du bryr deg om. Nei, det tror jeg ikke jeg skal begynne på her. Det er litt for langt egentlig, men jeg bryr meg veldig mye om skau. Jeg er jo den jeg er fordi jeg har gått i skauen fra jeg var liten. Og så er jeg biolog og miljøinteressert og jobber i næringskomiteen i Stortinget. Så jeg er opptatt av å skape miljøvennlig næringsliv. Enda nærmere, så nærmere det. Så jeg er veldig glad for å få være med på denne debatten. Samtalen. Det er bra, for det er en samtale del. Så rekne ut Ivar Løken fra statsforvalteren. Ja da, jeg har vært hos statsforvalteren siden 1996 og jobbet i den offentlige forvaltningen siden 1982. Så sånn sett så har jeg jo vært med på en del ting. Det vet jeg. Jeg har jo kjent ut Ivar en stund nå. Jeg har sett at han har vært i skauens tjeneste i mange, mange år. Så jeg tror vi skal begynne med en liten innledning, og da går jeg rundt igjen. Og Ola Thala fra Skauselskapet, du har med noen formeninger du har om hva som er god forvaltning av den sterke ressursen som skauen er. Det er klart jeg har det. Jeg er skogbruker i distriktet her. Jeg har jobbet i skogbruk i ganske mange år, også med skogforvaltning, selvkjøp. Skogen er jo en ressurs, og det er en fornybar ressurs, som vi må ta godt vare på. Og holde i hevd, slik at den er til gang, både i samfunnet i dag og for fremtiden. Den ulike formålene som skogen egentlig representerer, det er grunntanken min, i hvert fall når det gjelder forvaltning av skog. Så jeg har i grunnen litt hardt sky på skogfag også. Men jeg, som Bjarne sa i sted, skogselskapet som jeg er da en del av nå, det er ingen næringsorganisasjon, det er en interesseorganisasjon for skogens fremd. Så jeg tenker ikke... Ja, er det noen motsetning med det, med å fremme skogens verdi og være tømmerhugger, Atle Rønning? Ja, nei,
Ja, det, før du sier noe, så skal jeg si en enkel ting. Det verste er ikke å gjøre noen ting i hele tatt. Vi må stelle det på en eller annen måte. Så kan vi diskutere hvordan vi skal stelle det. Det er et vidt begrep. Men vi må gjøre noe. Det er jo sikkert er helt riktig. Og så er det det å bruke skauen til litt annet enn det som gjør seg ut i penger og økonomi, da. Jeg vet ikke om Rasmus har noen tanker om det. På hvilken verdi skauen har for oss som mennesker og allmennheten. Jeg tror vel ikke. Du har mikrofonen av det. Ja, ja, ja. Det var den. Ja, da får vi bruke den fine mikrofonen jeg har fått den. Altså, egentlig så tror jeg ikke det er noen motsetning mellom det å ville skape samfunnsverdier ut av skogen og det å ta vare på den hvis man ser langt fremover. Men jeg tror det er den store muligheten vi har, er at det er flere muligheter for verdiskapning i skogen enn det helt tradisjonelle industriskogbruket, som sikkert mange her ikke driver med. Men utgangspunktet nå er at vi har som samfunn pådratt oss et veldig, veldig stort problem, og det er at vi er i ferd med å ødelegge livsgrunnlaget på jorda. Og vi er i ferd med å ødelegge for ganske mange arter selv her i relativt veldrevne Norge. Og målet må jo være å skape arbeidsplasser og verdier og velferd uten å fortsette den ødeleggelsen, og med å bygge opp igjen natur. Og det er jo få steder det er så spennende og nærliggende som i skogbruket. Og der er det, mener jeg, store muligheter hvis vi utnytter skogen på en mer nyansert måte, med mer fokus på kvalitet og mindre på volym. Det krever flere enn skogbrukerne. Det krever stat, og det krever politikk og storting og så videre. Men der tror jeg det ligger store muligheter for å oppnå begge deler, til glede for både natur og friluftsliv og skogbruket. Ja, er det sånn, Knut Ivar Løken, at du har sittet på forvaltningssiden i mange år? Driver vi rovdrift på skauen i perioder? Stedvis så kan vi kanskje si at det har vært drivet ganske hardt, men totalt sett i Norge som sådan, så det er ikke uten grunn at svensk industri nå begynner å samarbeide med Viken Skog på Follum, utifra det at der i Norge har vi utnyttet ikke ressursene mer enn kanskje på 40-50% av det vi har som ressurs. Og det som er litt spennende da, det er jo når vi avvirker tømmer, og vi ser på disse tallene, så det verdiskapningen, hvis vi klarer å foredle dette her innenlands, så snakker vi om at vi kan ta førstehåndsverdien av tømmerstokken og gange med 10-12. Og det er spennende. Det er interessante ting, og dette er jo en fornybar ressurs som Tala var inne på, som altså det sørger for å binde litt over 50% av CO2-utslippet i Norge. Og vi kan også drive skauene bedre, som Rønning var inne på. Altså det at vi må gjøre noe, det å stelle noe, det er fullt mulig å drive bedre og kunne bruke skogen enda mer i en sånn miljømessig sammenheng, hvor vi fanger CO2-biten på en enda større måte. Så, men totalt sett, her i Vestfold, gamle Vestfold, for å si det, nå er det Vestfold og Telemark som er fylke, men i gamle Vestfold så tror jeg nok at vi nærmer oss en balansert bit, at vi utnytter ressursene godt nok. Kommer vi til andre deler av fylket i Telemark og litt mer vanskeligere driftsforhold, så er det nok sånn at vi det er mange terrengmessige forhold som gjør at det er vanskelig å utnytte ressursene 100%. Men da går det også an å se til at det er et biologisk mangfold som i massevis, og vi har også det i vårt eget fylke, hvor det er arealer vi ikke driver så mye, som ble drevet 100% for 100 år siden med hesteveier overalt. Dette er arealer som i dag teknisk og økonomisk ikke driver. Og det er her vi finner mye av de reservatene som vi har lagt ut som frivillig vern nå i de siste 10 årene. Så det er mulig å ha flere tanker i hodet samtidig.
Det er helt sikkert. Og så vil jeg spørre deg, Niklas Wedel Jarlsberg. Du er jo grunneier i området, og vant ved å ha for så vidt friluftsbefolkningen veldig nær innpå deg. Og jeg vet jo at du selv føler et behov for å holde skaveiendommen din i god hevd. Og til både nytte og glede for flere enn bare deg selv og din egen lommebok. Du føler meg at du må kanskje forvalte på en måte som kommer litt flere til gode enn bare deg selv. Ja, det er klart det. Vi har en ganske klar strategi i forhold til vår drift om at altså, dette forholdet til friluftslivet, det står sterkt. Men på den andre siden så har vi også da et veldig veldrevet skogbruk, som fra gammelt av, og sånn man skulle drive skogbruk for 50-60 år siden. Spesielt farfar, alle plantene sto på geledd, og det var jo ikke noe annet enn granplanter. Så det å på en måte si at dette slipper vi, dette gjør vi ikke noe mer til da glede for biologisk mangfold eller friluftslivet, det er ikke gjennomførbart. For den skogen, det er en monokultur i seg selv. Og det å da få den, hva skal vi si, mer på de moderne måtene vi driver skogbruk på, det tar en stund. Det tar gjerne en generasjon da, før du klarer å få inn alle de nye elementene som vi jo har funnet ut, og som er i regelverket for skogbruk i dag, om at vi skal følge for å ta vare på det biologiske mangfoldet. Og så er det som du sier da, oppi det så skal vi også passe på at turgårdene i Tønsberg har en flott bymark å gå i. Og det kanskje mange egentlig ikke tenker på når de går tur i Grevskogen, er at den er egentlig veldig smal. Så en av våre strategier som da Atle også har hjulpet meg med, det er at vi aldri skal hogge på en sånn måte at du kan se fra den ene turstien til den andre. For da opplever man at man går i en stor skog. Den andre strategien vi har for så vidt i forhold til publikum er jo at det skal bråke i skogen hvert år. For da blir det publikum vant til at det skjer noe, og at det er en drift i skogen. Og som jeg sier, mye av den gamle skogen vi har, den er nødt til å pass hånd om, ellers så tørker den og råtner og blåser ned. Da blir det mat for billa i stedet. Du var jo så vidt inne på det, Knut Ivar Løken, at det gir jo et all skav, ja, særlig Telemark, men det gir jo et all skav her i Vestfold Haller, som er økonomisk veldig godt drivverdig. Det her er det, Håvard, du har erfart, Atle Rønning, at det gir jo ikke sånn at du er i skaven med hest lenger. Og jeg vil jo påstå det at mye av skaven i Vestfold der verner seg selv. I og med at han ikke er økonomisk drivverdig. Men hvordan er forholdet her i Vestfold, Atle? Er det mye skav i Vestfold også som er tungdriven og ikke økonomisk forsvarlig å drive på vanlig kommersiell måte? Det er klart det er det, for at eiendomskulturen i Vestfold er jo at alle har en liten bit hver seg. Og da, for mange så betyr ikke skogen noe verdi, og da skal du være interessert og ha lyst til å stelle med og jobbe med. Det er klart det er noen av dem, og så er det noen som har innsett at hvis vi steller det, så blir det noen kroner litt av det. Og vi har jo masse områder som ikke er tilgjengelige å komme til å få gjort noe. Men jeg håper så lenge at jeg faktisk har hatt noe hest i skreven som ikke var min. Så det har endret seg på den korte perioden som jeg har holdt på. Men det er utrolig, altså, hvem skal vi til slutt ta hensyn til, sier jeg. For det er familier som går tur i skogen, det er joggere her som gleder seg over fuglekvittere, og så er det dem som fyller to ørepropper som ikke skjønner hvor de er enda. Så det er et mangfold å forholde seg til når det gjelder de som kommer og bruker skogen som vi jobber i. Og det er en utfordring for oss som driver med maskiner, for vi skilter og vi kjører med lys på, og vi brummer og bråker, men folk legger ikke merke oss, de står 90 meter på grana vår. Så vi har noen utfordringer, men vi lærer jo å leve med det. Men det er mye områder her som vi aldri kommer til å holde i, større og mindre områder, som får lov å være her i fred. Det var det du var inne på, Knut Ivar. Ja, helt konkret. Vi har jo regnet på dette her, og i Vestfold, gamle Vestfold, har vi 1,3 millioner dekar.
Og vi driver et aktivt skogbruk på ca. 65% av det arealet. Det er der hvor vi driver aktivt. Og da er det ganske store arealer, selv i vårt relativt flate fylke med få bratte lier som det ikke driver. Det er de nøkterne tal, egentlig. Så har jeg lyst til å spørre deg, Rasmus Hansson. Det gjør jo mye prekom og mye stress rundt det med friluftslivets mulighet til å bruke de her områdene. Reguleringsplaner og bruk av skauen for allmennheten. Betyr det så mye at skaveierne må føle at de må tilpasse seg mer enn det de har lyst til, egentlig? Ja, dersom skaveierne ikke har lyst til å tilpasse seg friluftslivet, så betyr det at de bør tilpasse seg mer. Og det er vel et par grunner i det. Den ene grunnen er at det er vanskelig å se at det ikke er smart av en skogeier som forvalter et areal som befolkningen i området er glad i, og tilpasse seg det. Det er jo et spørsmål om å skape forståelse for skogbruket. Og skape driftsformer for seg selv, driftsmuligheter for seg selv, enten man liker det eller ikke, så er dette nærmest et sånt demokratisk spørsmål. Det andre er at allemannsretten finnes og har eksistert veldig lenge, og folk er glad i den og kommer ikke til å slippe på den. Og det må alle som eier store arealer og driver store arealer, de må bare forholde seg til, helt uavhengig av hva de syns om det. Men det tredje er jo at det ligger jo muligheter for nye ideer, nye driftsformer, kanskje til og med inntekter i å forholde seg aktivt til friluftslivet. Og jeg tror de aller, aller fleste skogeiere og skogbrukere er jo friluftslivsfolk selv, og glad i natur selv. Sånn at jeg vil tro at alt i Norge så er ikke konflikten mellom skogsdrift og friluftsliv veldig stor. Folk blir sinnet når det kommer en flatehogst på et sted hvor de er vant til å koke kaffe og ha en fin utsikt. Og av og til er det dumt av dem å bli sinnet for det, og av og til er det dumt av skogeieren å hogge der. Men jeg tror ikke vi skal påstå at det er et høyt konfliktnivå mellom skogbruk og friluftsliv i Norge. Og derfor tror jeg vi skal legge til grunn at det er veldig lurt av en skogbruker å samarbeide med friluftslivet. Og å utdanne friluftslivet, fordi de med øreklokker trenger den utdanningen. Det er sant, helt sant. Og som medlem i Skauselskapet, så er det en av de oppgavene som vi har, Ola Thala. Det er å på en måte øke interessen for skau og opplysning om skau. Og ikke bare mot skauveier her, men også mot allmennheten. Det er helt riktig. Det er hele hovedoppgaven vi har. Det er å skape en forståelse hva skogbruk er, både som natur og næring. Og det særlig rundt byene våre, der vi har et bystedært skogbruk, så må det tas spesiell hensyn. Det tilsier jo regelverket i tømmeromsetninga og mer til. Men vi også må ta utgangspunkt i en ting til da. Du sier, Rasmus, at det ikke er noen konflikt i noe særlig grad. Jeg er jo grenser til å være enig med det da. Men den er jo litt sterkere. Der er mye folk, og der er det mindre folk. Det er helt klart. Så det skjer jo naturlig. Det er jo ikke noe liksom du har gått der på tur og i den flotte skogen, og plutselig kommer du der 14 dager etterpå, så ser du ikke annet som du sier er stor flate. Og da blir folk sure. Og så er det turveier, stier og sånn, og så videre, sporskader og så videre. Det der tror jeg skogbruket har blitt svært flinke på gjennom det interne regelverket, og de aller, aller fleste tar dette her alvorlig. Men kan du tenke det området vi er i nå, i Tønsberg kommune da, der Nikolas har en betydelig eiendom, og vi andre har resten rundt her. Vi må ta hensyn til der vi bor. Som Nikolas sa, vi kan ikke late som at vi bor et annet sted enn det vi faktisk gjør. Men så er det da en gang slik at noen eier disse arealene og har en eiendomsrett til dem, og en rett til å utnytte dem.
som er nokså begrenset av regelverket, skogloven og skogstandardene, naturmangfoldsloven og alt det som hører til. Og da er det spørsmål når man skal tilpasse seg da, som Nicolas og Atle og oss andre må gjøre rundt en by som Tønsberg. For å kan du si, fremme forståelse for man driver næring da, så må du kanskje drive på en spesiell måte som ellers ville ha kostet mye mer enn du bare tenker kommersielt. Og da er spørsmålet kanskje litt, hvem eier egentlig en av skogen, og hvem skal betale den merkostnaden? Det er det, for det er jo et tap av inntekter. Ja, da begynner vi å få litt å henge på knagene her. For det er jo sånn at en eier og en skau for at det er en verdi som forvaltes. Og det har du kanskje noen formeninger om, Rasmus, om hvordan det kan gjøres. Ja, altså, skogeierne er jo det aller beste eksempelet på noen som på den ene siden har en privat eiendom, og på den andre siden forvalter noe som er samfunnets og folks felleseie, nemlig naturen og naturmangfoldet og de økologiske prosessene som ingen har privat eiendomsrett til, og som vi alle har en forpliktelse overfor. Og så er jo nøkkelordet på mange måter, det blir dyrere å drive mer miljøvennlig, men det er jo det dilemma vi står overfor på absolutt alle områder i samfunnet. Vi har bygd opp et velferdssamfunn på basis at vi hiver miljøproblemene ut gjennom vinduet og ikke betaler frem. Og vi er vant til at ting koster så mye, fordi prisen i å ta vare på miljøet i den andre enden av produktet eller drivsformen er ikke inne. Og da er det vanskelig for oss å ta inn over oss at ikke bare tømmer, men alt plast og biler og prosesser på en måte kan det bli dyrere, fordi vi må ta hensyn som vi tidligere ikke har hatt. Det må vi. Det må skogeierne også ta inn over seg. Men så er det jo ikke sånn at skogeierne bare kan ta den kostnaden på egen kappe. Det er jo et politisk spørsmål om vi begynner å legge til rette for at det kan betale seg å drive mer miljøvennlig. Men det som er spennende med skogen, det er jo nettopp fordi at den naturen som skogeierne forvalter er alles felleseie, så er det både skogeierens og friluftsfolkets og naturvernerne og så videre forpliktelse å forstå hvordan vi kan bruke skogen bedre. Og nettopp samspillet og dialogen mellom den som eier skogen og skal drive den kommersielt, og vi andre som liker å fly rundt i den samme skogen, den er jo ganske mye av nøkkelen til å forstå og finne muligheter for hvordan vi skal drive hele samfunnet mer biologisk. Så liksom, kanskje skauen på mange måter er det første stedet hvor det der må skje. Og så snakket med Harald her, som har holdt helt opp på å være en liten skogeier som driver med ting. På en så elementær ting som at det bare har én kvalitet på tømmer. Alle løper rundt og er stolte av stavkirker og framskap og vikingskip og greier, og snakker veldig imponert over hvilken materialkunnskap de hadde og hvordan de brukte ved og så videre. Og så har vi en skogindustri som sier at det er én kvalitet på tømmer, samme hvor dårlig det tømmeret er. Og da ser vi bare der har vi jo en kjempemulighet til å bevege oss i retning av mer mangfoldig skogbruk, mer foredling av tømmeret, det tømmeret som vi i dag i veldig stor grad selger rundt, og så videre. Vi har en masse muligheter, og der er jo, liksom ligger en stor forpliktelse på skogeierne og skognæringen å pushe overfor politikere og samfunn for øvrig. Hvordan klarer vi å utvikle skognæringen på en måte som blir mer kvalitetsrettet, blir mer mangfoldig, skaper arbeidsplasser i Norge, og samtidig da gir muligheter for en driftsform som er mer mangfoldig og nyansert, og snillere mot det biologiske mangfoldet, så vi bare er klin nødt til å ta vei på. Det gjør alle egentlig hele samfunnet et ansvar, tenker jeg, for å utnytte potensialet som vi har i skauen vår, både næringslivet og samfunnet for øvrig rundt oss.
Men det med ensidig kvalitet og sånt, det er kanskje Knut Ivar en formening om? Ja, altså, det ligger jo litt i kortet at den industrien vi har, den foredler jo bartrærne. Og det er jo der kronene ligger for skogen. Det må vi kanskje innrømme, at industrien i forhold til å utnytte løvet, vi har hatt 3-4 løvprosjekter i vårt fylke. Vi har aldri lykkes til å få noen til, for kvanta blir så små at det er ikke så lett å få dette her til å bli butikker for de som skal drive og lage næring av det. Så det er nok egentlig, som vi sier også, at det er nok gran og furu som er det som industrien etterspør, og som kanskje skogeierne er det de måtte jobbe for. For at vi har vært mye i Danmark, vi har sett på bøkeproblematikk, vi har sett på bjørkeproblematikk, vi har importert svensk og finsk bjørk for å prøve dette her, og har endt opp med å gå litt på trynet, i den forstand at elgen, han gikk forbi all den naturlig voksende bjørka og spiste det som hadde en helt annen sukkerkonsentrasjon og smakte mye bedre. Så vi har prøvd mye rart. Så totalt sett for skogeren så tror jeg nok det er naturlig at han vil produsere det som han får betalt for. Men det jeg hadde lyst til å si da, det er skogbruket har jo endret seg i betydelig grad. Jeg snakket om at han har vært med her i 40 år. Så for 40 år siden så når vi skulle gi tilskudd til bratt terreng, så skulle det ikke stå igjen et tre høyere enn knehøyde. Alt skulle røddes. Vi har nå endt opp med å vi registrerer det biologiske mangfoldet på samtlige eiendommer, hvor det beste av det beste blir varetatt. Og dette har vært en ganske ny lærdom, og hvor vi fra det offentlige har fått jobben med å få dette satt ut i livet. Vi var ikke veldig populære den gangen, men det er ikke noe tvil om at når vi nå har skaffet oss oversikt over og kan ta vare på det beste av det beste, så har det skjedd mye positivt. Og en annen ting som jeg synes er veldig ordentlig, det er skogbrukets miljøstandarder, hvor friluftslivet har vært betydelig med for å utvikle de miljøstandardene som skogbruket, som sertifisert tømmerleverandør, som må forholde seg til. Og der synes jeg næringen har gjort mye, men også fått mye innspill fra friluftslivet og fra naturvernorganisasjonene. Så det samspillet og samarbeidet der, det tror jeg er til nytte for alle. Det er litt et tvil om det, at det å kunne gi noen innspill til en annen, og kunne forfekte litt interesser overfor en annen, det styrker jo alle. Niklas Veld Jarlsberg, du har jo folk tett innpå deg i skaubruket, og du sier at du og Atle Rønning i Hopløs sørger for at det skal være en trivelig skau å gå i, og at vi skal se fra sti til sti, men samtidig skal være lyd i skauen. Får de mange innspill ifra friluftslivet og ifra folk som ferdes i skauen på at de kunne gjort ting annerledes? Jeg tror de som synes at vi driver skogen på en god måte, de sier egentlig ingenting. Men det er en del sånne. Må jo innrømme det at vi har en del historier av grinebittere som synes vi gjør egentlig alt feil. Og det må vi nok bare akseptere. De som får hardest gjennomgå er faktisk de som driver med skogkultur. Atle og gutta hans, de sitter gjerne inne i en svær maskin, så det er ikke så mange som tør å gå bort til de. Men han som går med ryddesaga, eller han som går og planter, han hender at får gjennomgå. Og det er nok litt frustrerende for han, altså. Når han planter ny skog, og så får han høre at han er fuglehater, og det er en del sånne merkelige ting som man opplever da når man jobber i skogen, som man egentlig nesten ikke trodde at publikum kunne tillate seg. Men det er heldigvis få tilfeller, og jeg tror at de som, da, som jeg sa først, altså de som synes det blir drevet på en god måte, de sier ingenting. Så da den som tier samtykker, tenker jeg da. Ja.
Det er klart, vi har jo lagt opp til en sånn liten spørsmålsrunde. Vil du starte? Ja, da har vi i grunn vært igjennom ganske mye. Det kunne tenkt å følge opp liksom som en naturlig konsekvens av samtalen så langt. Jeg har lyst til å forholde det friluftsliv som egentlig sto på agendaen i dag. Og det er det som skjer rundt disse tettbebygde områdene. Og konsekvensene av det når det kolliderer med næringsdrift. Det er slik jeg ser jeg på det. Vi har dette her med friluftsliv og naturvern. Jeg har et inntrykk av noen ganger, i hvert fall når vi snakker om friluftsliv, og særlig i sånne bynære områder, at man bruker argumenter rundt svekka biologisk mangfold som et argument for egentlig at du ser visuelle endringer. Jeg har til gode å se argumentasjon for at skogbruket har desimert den eneste art. Og jeg skal ikke Rasmus Hansson klage på biologisk faglige kompetanse, men jeg har en tendens i min yrkeskarriere å si at mange av dem er veldig opptatt i enkelte arter og er veldig hekta på det. I stedet for å se økologiske helheter. Kanskje du er sterkt uenig med, men i hvert fall i mitt virke som skogbruker og drift av statsskogeiendommer, så råkte du bort til biologer, enten de var biologer eller selvoppnevnte biologer, var litt forskjellig. Men da er det en som er kun opptatt av ørn eller ulv eller et eller annet sopp eller et eller annet sånt noe, og så dreier alt seg om det. Men jeg har lyst til at vi holder oss rundt byene her, og det er det visuelle som skremmer folk, tror jeg. Og så har jeg tenkt på det her med vern. Hvordan forholder vi oss til vern av skog? Det er for noen løsningen på alt, men virkningen av vern avhenger av flere faktorer. Hvordan skal vi nyansere det bildet, og samt vite hva vi gjør på lang sikt når det gjelder vern? Det kan være aktuelt rundt i bynære områder også, å ha en viss form for vern. Jeg tenkte på, det er 40 år siden jeg gikk på landbruksskole en gang, jeg hadde skogbruk. Da var vi der som Knut Ivar sa i stad, hogde ned, rødd ned til knehøgde og plant, ikke sant? Det var det vi var. Da jeg tok høyere skogutdannelse på 90-tallet, så ble i hvert fall jeg en helhjertet tilhenger av der man hadde interesserte skogeiere, og drive et voksested tilpasset skogbruk, som jeg er en sterk tilhenger av. Men det er ikke alltid like lett. Å drive voksestedstilpasset skogbruk, det er jo å drive et sterkt kultur. Påvirket skogbruk i 50 år med monokulturer og omstille dem. Det er forskjellige hogstformer, men treslagsskifte, det kan være aktuelt. Bare lurer på, hvordan ser dere på det? Hvis vi tar hele sfæren rundt byene, biologisk mangfold, kontra det visuelle som jeg oppfatter folk reagerer på. Det her med vern som virkemiddel. Og det her med voksested tilpasset skogbruk. Ja, her kan flere gripe tak, tror jeg. Du hadde han oppe, Niklas, ja, hvis du skulle slippe det først. Ja, jeg hadde det, fordi det Ole sa nå, det brakk meg, eller fikk meg til å huske en ganske morsom historie. Og det var en mann med veldig god kunnskap til sin art. Jeg skal ikke nevne navn, men jeg på Hjarteberg så har vi ca. 15% av skogen er fredet. Så vi har en del spesielle verdier. Og da i en av de skogene så var jeg på tur med denne mannen, og da spurte jeg hvorfor er det her du finner mest av denne spesielle arten? Hvorfor er det ikke noe der liksom, for at vi skulle da skjøtte noe av den andre skogen? Er det ikke noe der da? Det må jo være like interessant kanskje oppå den ryggen eller et eller annet, så sier han. Ja, men jeg går jo aldri tur der. Så det var litt i din historie om biologen da, som har sin art, og som gjerne da også finner noe når han leter godt på nesten hvilket som helst sted. Og det tenker jeg at det er flott egentlig da, for da viser du at artene klarer å tilpasse seg ganske, ganske mye, og også da det skogbruket som vi kanskje da legger mer og mer opp til. Og jeg tenker som så at vern er viktig på en del spesielle områder som man ikke skal røre, hvor vi har både arter og dyr som vi må ta vare på. Men så tenker jeg også at hvis vi på sikt klarer å ta god nok hensyn, så får vi til den der Ole Brumm-løsningen.
om at vi tar hensyn til mangfoldet på en sånn måte at vi også kan drive aktivt uttak av tømmer og lukke det karbonet inn i bygninger, i flotte bygninger som står i mange år, med god kvalitet tømmer. Da blir det bra. Da har vi fremtidstroa på stell. Ja, Knut Ivar Døken, du er enig? Altså, det er jo politisk bestemt at vi skal verne minimum 10% av det produktive arealet. Og vi som jobber hos statsforvalteren, vi gjør alltid det som politikerne bestemmer. Den hver tid sittende regjering, den forholder vi oss til. Så det er ingen tvil om. Og vi jobber egentlig aktivt hos statsforvalteren for at vi skal få til dette her. Og der synes jeg også dette frivillige vernet, hvor skogeierne kan tilby sine arealer, det er blitt en fin greie i motsetning til sånn som det var tidligere, hvor det ble oppfattet som et tvangsvern, og de som satt igjen med fortjenesten, det var egentlig advokatene, som kostet i dyre dommer på grunn av at det var interessemotsetninger. Så der har vi kommet veldig mye lenger. Det jeg tror vi kanskje også må innrømme er nok at vi har vernet i vårt fylke nå 6-7% totalt sett, men så mangler vi et vern kanskje på noe av det mest høyproduktive arealene. Og det er de mest høyproduktive arealene vi finner det største mangfoldet. Og der kan det nok bli en liten utfordring. Samtidig så ser vi jo at tilbudet, også veldig mange skogeiere, er egentlig, og det er litt bekymringsfullt, sett også fra mitt ståsted, det er at de ønsker heller å få verne eiendommen sin for å slippe å drive. Og det er en utfordring. I gamle Vestfold så er det 3000 skogeiere, og mange av disse er på en måte ikke så interessert i eiendommen sin, og ser at de kan få en god og klekkelig erstatning. Så utfordringen vår nå videre for å fylle opp disse 10% er egentlig å finne fram til de rette arealene, og ikke bare si ja til alle som ønsker å verne for å slippe å drive. Det var både en oppfordring, følte jeg, og et lite hjertesøk. Rasmus Hansen, har du noe du har lyst til å si til denne forsamlingen før vi går fra hverandre om ikke så alt for lang tid, som vi burde legge oss på minne? Jeg får jo kommentere mobbing av teite biologer, da. Og de finnes nok, men det finnes nok en annen skogeier som heller ikke har stort mer enn én art i huet. Så må vi huske på det. Og så må vi huske på den store sammenhengen, som er at skog er den naturtypen i Norge som har flest rødlista arter. Og rødlista finnes for å forsøke å lage et mål på hvordan vi behandler naturen vår som helhet. Og vi behandler ikke den godt nok. Og det er selvfølgelig veldig vanskelig for en næring som har drevet på sin måte gjennom lang tid, både skognæringen og alle mulige andre næringer, å bli konfrontert med at man må gjøre ting annerledes, dyrere, mindre enn det man har vært vant til, av hensyn til noe man har vært vant til å ikke bry seg så mye om, nemlig det biologiske mangfoldet i skogen, hvor det aller meste er usynlig, man vet ikke hva det er, man har ikke noe forhold til det, og likevel skal vi altså ta hensyn til det. Selvfølgelig er det vanskelig, men det er altså et faktum at vi må gjøre det. Og der kommer vernet inn. Vern kan jo alltid oppfattes som litt sånn primitivt og firkantet. Man bare rammer inn et område, gjerder inn et område, setter en strek rundt på kartet og sier her skal vi ikke gjøre noen ting. Men det kommer altså av behovet for å ta mer hensyn til at skogens arter er ikke tilpasset skogsdrift, de er tilpasset at naturen går som den går. Og det hensynet må løftes i skogbruket. Nå er vi jo heldigvis med hjelp av frivillig vern og andre prosesser på kurs mot å klare det som vi kranglet veldig om på begynnelsen av 2000-tallet, nemlig sånn nærmere 10% vern av norsk skog. Det er jo viktig å huske på at det betyr at vi skal drive 90% av den produktive skogen kommersielt. Det er naturvernene enige om. Så jeg tenker at krangeren om de 10% behøver ikke å være så stor som den av og til er.
så lenge alle er faktisk enige om, om at de 90% skal drives. Og så skal vi diskutere hvordan det kan drives mye mer miljøvennlig. Og der er vi på riktig kurs, men det er ikke helt i mål. Og tilbake til det du tok opp i utgangspunktet med det visuelle. Ja, masse folk som bor i byer kan ikke noe særlig skogøkologi, og kan kanskje misforstå det de ser når de ser en hogst eller resultat av en moderne drevet skog. Men jeg tror at som samfunn er vi nødt til å komme tilbake til å legge mer vekt på folks personlige forhold til natur. Og det må utdannes. Mange som driver friluftsliv i dag vil ha skogsstier og plass til terrengsykkelen sin og det ene med det andre. Ikke særlig naturvennlig, enten man er skogbruker eller naturverner. Og den utdanningen må vi gjøre som samfunn, men det å respektere at folk er glad i et tre, det tror jeg er en sånn respekt som vi må bygge opp igjen, og ikke bare latterliggjøre ut fra et eller annet samfunnsøkonomisk eller kommersielt synspunkt, selv om det kan være litt komisk av og til, så må vi legge større vekt på den forståelsen, det som litt banalt heter kjærlighet til naturen, fordi den må gjennomsyre samfunnet helt opp til politikken og helt inn i Finansdepartementet på en annen måte enn den gjør nå, hvis vi skal klare den kjempejobben vi står overfor med å hindre at vi fortsetter å undergrave livsgrunnlaget, som er å undergrave velferden og freden og rettferdigheten for folk i fremtiden. Så skal du få lov til å svare på det, Knut, men før du slipper til, så det er jo noen rundt oss her som har stått og hørt på oss. Hvis det er noen som har noen spørsmål eller noe de har lyst til å lufte til dem som er i praten her nå, så kan de komme bort til meg og bringe det på bane. Vær så god, Knut Ivar. Ja, da, en ting som jeg synes når vi står her, som vi absolutt bør ha en liten runde og i de bynære områdene, Rønning og Niklas, begrepet lukka hogstformer, synes jeg kanskje det hadde vært litt interessant å høre hva dere tenker om det, og hvilke muligheter dere ser, og for det er et tema som er absolutt aktivt. Altså, jeg leste meg opp på kontusmetoden, eller da lukkede hogster, som det, man kaller det i dag, for en 25 år siden. Og den utfordringen som vi står overfor her i Jarlsberg sin skog, det er at farfar har vært alt for flink til å gjøre ting på riktig måten når han drev skogen. Så at vi har disse relativt store bestandene, altså feltene, med helt likt alderssammensetning og treslagssammensetning. Sånn at hvis vi skal prøve å da plukke ut, altså som en lukket hogst, det er da at man tar ut enkeltrær eller små flater, så risikerer vi da egentlig at resten av den, hvis vi først lager et hull da, i det bestandet, så risikerer vi at resten av det bestandet blåser over ende, rett og slett. For de kan ikke stå alene. Så var det derfor, jeg også, som jeg sa her tidligere, om at det tar en generasjon å komme dit. Og det er litt frustrerende, må jeg i hvert fall si fra min side. Altså, driver jeg kjeft på at det, men kan vi ikke prøve det? Altså, nei, det kommer bare til å blåse ned, ikke? Og det er jo akkurat det som skjer da, de gangene hvor jeg klarer å få overtalt Atle til å prøve. Vi har noen steder som vi også gjør det, og har fått det til. Men det er et langt lerret å bleke. Det er ikke en quick fix på det. Med mindre da man har en skogsdrift bak seg som legger til rette for det. Jeg vet ikke om du vil fylle ut på det, Atle? Det er jo ikke alle skoger som ser ut som Jarlsberg, for å si det sånn, og det er ingen problemer, men vi sier litt hvordan vi gjør hos oss, og det er at vi fornyer jo PFC-standard, den gangen heter jo levende skogstandard. Den var veldig firkantet. Den vi har i dag er jo rom for tolkninger og lokalt tilpasset. Og vi prøver hele tiden samme holdninger til hvordan vi gjør ting. Så at hogger vi en jorde og setter inn en kant, så
to år etterpå skal vi hogge videre, så kommer det noen andre hogger. Altså den kanten her er lik den vi hadde laget fra før. Vi har en likhet i det vi gjør. Felles forståelse da, for å si det sånn. Og problemet vi opplever, det er jo det at skogjern kommer etterpå. Lurer på disse livsløpstrærne og alt dette. Hvorfor dette så står bare i veien og lurer opp. Det må jo reddes for å få lyst i jordet. Ja, det er noen utfordring på veien. Og det er noen kamper vi har opplevd at når vi har reist fra Hogster, så har skogjern sendt en arbeider i skogen for å felle de trærne ikke vi ville ta, for de fikk selv ta til ved selv. Så det er ikke så lett, det er ikke... Og så kan jeg si en ting til. Det er mange som ikke har greie på skog, og det er helt forståelig. Og det er mange spør, og det er positivt. Men det som vi opplever, hvis vi sitter innelåst i maskinen vår og ingen snakker til oss, men vi leser aviser. Og jeg må si at jeg synes det er trist å se hvordan media benytter et spørrende menneske som lurer på noe. På en negativ måte, i stedet for å prøve å omtale det positivt og svare det som er riktig svaret. Det hadde hjulpet oss veldig mange av oss, tror jeg. Du ba om ordet, Rasmus Hansson, så skal du få slapp til det før vi får spørsmål fra publikum her. Det var bare tilknytning til dette med de bynære skogene. Som jo, helt enig, det er et spesielt... En spesiell problemstilling og en spesiell mulighet. Og der har jo rundt Oslo så har man fått etablert en bymarkavtale med en egen forvaltning som er mer rettet mot å prioritere friluftsliv enn i det vanlige skogbruket. Og i Miljøpartiet De Grønne så arbeider vi for at vi skal få utarbeidet et nasjonalt lovverk som gjør det mulig for alle byer og tettsteder, dersom de selv vil, å etablere sånne bynære skoger med et eget forvaltningsregelverk. Det vil jo selvfølgelig ha en tendens til å gå ut over folk som heter Jarlsberg og Løvenskiold og sånt, men meningen er jo at det skal kunne gjøres på en måte som blant annet gjør det mer mulig å drive lukka hogster og andre driftsformer og utvikle skogen i retning, fordi alle skjønner jo at begynner du med lukka hogster inn i en svær ensaldret bestand, så får du det resultatet du får. Men dette er jo et spørsmål om planlegging, selv om den er lang. Og det å etablere forvaltningsområder rundt byer som prioriterer friluftslivet i større grad i samarbeid med skogsdriften som må foregå der, det trenger vi et nasjonalt regelverk for. Og det kan bli veldig positivt der man gjør det, fordi folk får et eierskap, liksom et økt eierskap til og økt ansvarsfølelse for de områdene. Og kanskje mer av en samarbeidsholdning, i stedet for i den grad det er en konfliktholdning til de skogeierne som driver i et område som jeg føler at det er mitt friluftsliv område. Så jeg tror jeg har en mulighet, og vi kommer i hvert fall til å jobbe for det politisk, at vi skal få den muligheten for alle videre kretsleder i Norge. Takk for det. Da åpner jeg for et spørsmål fra publikum her. Du får si om hvem du er selv. Hei sånn, jeg heter André Revo. Det var en liten gård oppe på Tarandrø. Der var jeg med på et frivillig vern og en skogbeta. Men som det ser ut der nå, så er ikke det mye hyggelig syn. Det er dettere ned, det er tørrgraner. Det er ikke noe å komme fram noen steder. Så jeg tenker litt på hvorfor kan vi ikke få lov å rødde opp litt av det som detter ned, eller det som blir liggende. Det er ikke mye hyggelig som skogeier å se sånt når du kjører forbi hver dag. Jeg vet ikke om du har noe. Ja, det er helt riktig. Det er sånn blir det. Og det er sånn det skal bli, egentlig. Fordi at du har langt flere arter i død ved og døende ved enn det du har i frisk skog. Så det er faktisk litt av intensjon for å ivareta det biologiske mangfoldet, at det er faktisk det er den sannheten som, og det målet en har. Rett og slett at dette skal gå tilbake til naturen. Og dette er nedbrytingssopper som livnærer seg her og som utvikler dette her. Og vi har det beste eksempelet. Selv så da jeg var herreskomester oppe i Hoff, så ble det første frivillige vernet gjennomført på en eiendom på 1310 mål.
Og jeg hadde med meg faggruppa mi opp der nå i år. Og vi sleit med å kunne bevege oss og gå gjennom området på grunn av vindfall, barkbilleproblematikk. Som rett og slett er en utfordring. Men det er altså en ønska, et ønska bilde og et ønska resultat. Dette vil etter hvert bli en dynamikk hvor det etter hvert kommer nye pionerarter som vokser opp, og så om 200 år så forfaller det på nytt igjen. Og det er sånne lommer som vi skal ha for å bevare det biologiske mangfoldet. Hadde du en kommentar her, Niklas? Nei, jeg hadde et spørsmål til Hansson i forhold til det regelverket du ser for deg å klare da å innføre rundt, altså som en mulighet rundt byene. Tenker dere der også at det da skal følge med noen midler for at skogeieren da tilpasser seg det, hva skal vi si, innskrenkte regelverket som du legger opp til? Nå er tida for å prøve å love Rasmus Hansson. Nei, men altså, ja. Det her er det flere hensyn som skal tas enn at skogeieren skal drive med ett formål for øye, nemlig å ha penest mulig bunnlinje i dagens marked. Dette er et spørsmål om å bringe flere hensyn inn i skogforvaltningen, og ta innover seg det faktum at i en bynær skog så er det masse folk som har veldig sterke interesser av hvordan skogen drives. Og ta innover seg det faktum at sånn folkehelse, befolkningens trivsel, hele atmosfæren rundt en by kan jo være sterkt påvirket av om folk har det fint i en byskog som de har tilgang til. Dette er jo en samfunnsverdi som går langt, langt, langt utover verdien av en tømmerstokk. Og den skogeieren som da er så heldig eller uheldig og hva er det som skal drive kommersielt der, må jo selvfølgelig inngå i det regnskapet for muligheten å gjøre det på en måte som samfunnet har interesse av. Og så får man krangle da om hvor stor den regningen er. Men det må penger på bordet, for det er en verdi som folk vil ha, og som er stor for eksempel Tønsberg by. Ja, det skal bli spennende å se da. Vi går snart mot en avrunding av Ada Hannibal-praten. Vi kan jo holde på i heidepene. Men skal vi ta en sånn siste innspill, Ole Talla, på et lite tema som jeg tenker vi da kunne ta runden på svaret? Når jeg startet med, jeg var skogbrukslærer i 6 år, så sa jeg at rent historisk så var en gang alt lagd stort sett av tre av det vi trengte. Det er et faktum. Stort sett av tre. Redskaper, emballasje, og så videre og så videre. Energi har du av tre. Dette har jo endret seg. Mye av det som lages i olje, av olje kan du faktisk lage av tre. Så utvikling som vi snakket om litt her tidligere, det er viktig, og det er jo på tur en del interessante prosjekter her. Tilveksten i landet er også da registrert av landskogstaksneringen å være i nedgang for første gang på 80 år. Jeg vet ikke, Knut Ivar, du kjenner sikkert til det, og hva årsaken kan være til det. Det har jo vært en oppbygging av både kubikkmasse og tilvekst svært lenge. Og så kommer hovedspørsmålet da. Hvordan skal framtiden til skogen vår se ut? Hvordan skal våre etterkommere forvalte ressursene våre? Hvordan ser en naturverner på den fremtiden? Hva skal vi ha som hovedressursgrunnlag i landet i fremtiden? Hvis jeg refererer til at vi har skog i et 100-årsperspektiv. Da tenker jeg ikke... Da kommer fasiten på det lille spørsmålet. Men altså, det at landskogtaksering, for å ta den biten, er at, ressursene er ikke i økning, men heller faktisk en liten tilbakegang. Det handler jo rett og slett om at det investeres og har vært investert for lite i utgangspunktet. I ungskogpleie kanskje spesielt. Vi har vært flinke til å plante og gjøre den jobben, men det å investere i ungskogpleie og sørge for å få kvalitetsskog fram, der har det skjedd en
egentlig alt for lite. Og det jeg kunne ønske meg av politikere, da, det er jo når du ser verdien av det å få fram en fornybar ressurs, så er nok tilskuddspotten, den har ikke vært økt på veldig mange år. Det har kommet en del tilskudd nå som går på produksjonen i forhold til klimaskogtiltak. Det har kommet. Men i forhold til å kunne gi tilskudd for en skogeier, for det er umoderne, sett fra mitt ståsted, for en skogeier å skulle investere i noe som skal høstes om 60 år, eller 70 år. Noen ser på aksjekursen, og du kan ta utbytte etter 3 måneder. Det å være skogbruker er egentlig litt umoderne, og dessverre. Og derfor så trenger vi litt gode politiske signaler og satsing på dette her med skogen som en fornybar ressurs. For det er ikke noe tvil om at nå får vi mer foredlingsindustri på Follum, på Hønefoss, kommer det nå. I Åmli så er det snakk om 75 millioner euro som et investeringsfond i EU er villig til å gå inn med for å produsere da biodrivstoff til flyindustrien. Så det er en god del positive signaler på å få dette til. Og vi trenger å utnytte denne ressursen på en ordentlig måte. For etter hvert, jeg håper jo etter hvert at det kanskje skal bli etterspørsel og manko på fiber, og at vi klarer å utnytte dette her på en ordentlig måte. Rasmus Hansson, har du lyst til å svare opp på noe? Jeg var jo en haggelskur av eksistensielle spørsmål jeg fikk der, da. Men kanskje jeg begynne der hvor du slapp. Sånn, ja, investeringsmidler, ja, utnytte ressursene og så videre, men opp mot det så må vi jo komme tilbake til en litt tydeligere forståelse av hva den norske skogen egentlig kan produsere uten en masse ekstra innsatsmidler. Så vi har jo utviklet et skogbruk som er basert på betydelig energiinnsats, infrastrukturinnsats, ungskogpleie, alle disse tingene, som er det som beveger skogbruk i retning av jordbruk. Og det sier jeg ikke nødvendigvis nei til, men det vi må ta hensyn til er også hvor mye koster det, og hva er kostnadene biologisk sett og så videre, av å presse produksjonen i skogen så langt. Det er jo svaret på spørsmålet om skal staten putte penger inn i skognæringen for å øke produktiviteten og produksjonen i skogen, og hva er resultatet av det? Det er en interessant diskusjon, men der er også spørsmålet, hva er egentlig den naturlige produksjonen? Og så har ikke jeg noe mer fasit enn andre folk på den der spørsmålsgruppa di om hvordan sånn skogbruk og næringslivet generelt skal se ut i fremtiden. Men jeg tror jo at skogbruket er et eksempel på at man har ganske mange muligheter til å differensiere produksjonen og øke verdiskapningen, øke antall arbeidsplasser. Nå for tiden, du tok utgangspunkt i gamle dager, var alt laget av tre. Jeg får lyst til å minne om en viss Odd Børresen, som dere kjenner ekstra godt, som sa at steinalderen kalte steinalderen fordi alle redskaper i steinalderen var laget av tre. Og så gikk han videre til å si at i våre dager kalles atomalderen fordi alle våre redskaper er laget av atomer. Men akkurat skogbruket og måten vi bruker tre på er jo kanskje et av de områdene i samfunnet hvor vi har gått aller fortest og lengst bakover. Fordi vi bruker jo denne ressursen som skogbruket produserer på en veldig primitiv måte, med unntak av Borregaard og noen få andre, sammenlignet med hvordan vi brukte den ressursen for 200 og 500 år siden. Og kunnskapen om
tre og ved som materiale har jo også gått veldig, veldig bakover. Så er det noen næring som har et potensial til å gjenoppdage nyansene og verdiene og mulighetene i den ressursen man produserer, så må det være skogbruket. Så jeg heier jo veldig sterkt på en treindustri, en trenæring i Norge som pusher politikerne i retning av muligheter til, og også pusher seg selv i retning av muligheter til å gå fra å eksportere tømmerstokker til å bygge opp en ordentlig næring basert på en differensiert og høykvalitet skogproduksjon i Norge. Og det prøver vi jo så godt vi kan noen ganger her, med for eksempel massive treelementer i bygg og diverse, så det er jo virkelig et politisk ansvar hos oss helt ned til kommunepolitikken og fremme den interessen fremover. Atle Rønning, du føler jo skavnæringen på kroppen hver dag. Så du har kanskje noen tanker om fremtiden i denne skaven du er? Jeg skal gå litt tilbake i tid, for av min gamle bestemor ble jeg fortalt det at under krigen så var ikke en kvist før kvist i skogen. Da gikk folk og rossa kvist, brukte alt de kunne finne for å få brenne. Og det må jeg ærlig si, det er biologen mannskap. Jeg er litt redd for at hvis industrien får det som de vil nå, så skal vi bruke alle treslag og hele treet. Dette er faget mitt, og jeg er glad i faget mitt, men jeg er ikke helt fortrolig med at det er sånn det skal bli, for at vi skal ikke ha skogspark, vi skal ha et skogbruk, ikke en skogspark over hele Norge. Da, Niklas Veljonsberg, da skal du få lov til å ta en liten betraktning, og så skal vi slippe det igjen etterpå, men vær så god. Ja, altså, jeg ønsker å bare plukke opp dette her med kvalitet, ja. Fordi det er fryktelig vanskelig i en sånn stor bruktproduksjon som foregår i Norge stort sett. Men jeg har jo den store gleden av å ta vare på en del gamle bygninger også. Og jeg har veldig mange vinduer som er 200 år gamle. Og så har jeg veldig mange vinduer fra 80-tallet, som er ganske råttende i vann. Og det gir jo et visst bilde av den problematikken som Hansson trekker opp. Det tror jeg i bunn og grunn så går det på oss som forbrukere, og nødvendigvis ikke skogbrukere. Hvis etterspørselen er der, så da kommer skogbruket etter og lager de produktene som etterspørselen trenger, altså som forbrukerne trenger. Men vi er et relativt lite land, og for 200 år siden så hadde man en helt annen, hva skal vi si, yrkesstolthet og en helt annen fra hånd til munn da, næring og som tok helt andre type grep enn det som er i dag og med den da masseproduksjonen. Det ble nevnt altså dette løvtreprosjektet, eller de tre. Jeg hogg en del bøk, og jeg innså det at skulle det bli til gulvplanker, så måtte jeg ha et eller annet sted å legge de gulvplankene selv, og få skåret det selv. Det er sannsynligvis det dyreste gulvet i Vestfold, men det ble i hvert fall ikke ved av det. Ja, det er jeg for så glad i. Men det er en utfordring der, og jeg tror det vel så mye går på forbrukeren om at de er kvalitetsbevisste, og at de ønsker å ha ting som varer. Det er kanskje også noe som vi må ta inn over oss i dette store skiftet med naturkrisen og klimakrisen, at vi, når vi først gjør noe, så må vi gjøre det sånn at det varer og ikke rotner opp, eller er noe vi skal kaste i over i morgen. Det var en god betraktning. Jeg regner med at tiden går fort, og vi må gå mot en avslutning snart. Jeg slipper til en fra publikum nå, som får si noe, og så får svaret de som føler seg treffet, tenker jeg. Ja, takk. Jeg heter Jørn Sjørdal, kommer fra Sande. Har utøvd skaubruk i over 40 år. Følt meg fra den tida hvor alt over knehøyde skulle ned, og vært med på levende skogutviklingen fra 2000-tallet. Vi sitter Rasmus, imponert over
kunnskapene du har når det gjelder skaubruk, og du har vel i bakhuet ditt det økonomiske perspektivet som du har for samfunnet, og ikke minst skaueierne. Vil du være så snill og spre noe av kunnskapen om det til dine kolleger på Stortinget, og spre det ut til allmennheten. Allmennheten har vi jobbet for å forståelse for skaubruk i alle årene jeg har vært med. På skogarlagsnivå, samarbeid med skogselskap. Jeg tror det er et kommunikasjonsproblem, selv for Niklas og Atle her i byen er skogbruk. Allmennheten må forstå at dette er en næring som må utøves. Og som Niklas sier, han hogger litt hvert år for å vise sin tilstedeværelse. Men han hogger ikke hele skogen sin hvert år. Det er jeg helt sikker på. Han tar del av den. Erfaringsmessig i Sande, der jeg kom fra, hvor det er litt større avstander til friluftsområdet. Så når vi opplever at folk på 70 år skriver i lokalavisa og klager over kjørespor etter skogsmaskin på 100 meters lengde, når du kan velge 10-20 andre turmål, turveier, da må det være en kommunikasjonssvikt. Og den håper jeg alle kan bidra med og gi informasjon til allmennheten, og ikke minst dere politikere. Hvis dere fronter betydningen det aktive skogbruket har, så skal vi skaveierne prøve å ta så godt hensyn vi kan. Så det er en oppfordring. Takk. Ja, takk for det. Du tar nok at du har oppfordringen, Rasmus Hansson. Den er mottatt, og den er vi jo sammen om, da. Den interessen for å øke, og forpliktelsen til å øke kunnskapen. Så den tar jeg med, og returnerer, selvfølgelig. Ja, til sted var en veldig god sluttappell, egentlig, på denne samtalen. For det var det som var noe av hensikten der. Det var å se innan, få forståelse for innan og innans behov og innans hensikter med å bruke skaugen. Og det med å få alle til å forstå at skaugen er en ressurs for mange, det oppnår vi med å øke kunnskapen om skaug og skaugbruk. Så tusen takk for sluttappellen, og tusen takk for at de kan ville være med på denne bålsamtalen. Vi i Skaugselskapet, vi har med oss en liten genser til de gangene her. Som Ola Tala står modell for her. Så Anita, du skal få lov til å dele ut en sånn genser for de gangene her, som en minne om samtalen, og som en takk fra Skaugselskapet for at du ville stille opp på en søndags ettermiddag på den måten der. Tusen takk for samtalen, og tusen takk for en koselig debatt. Takk.